Ja, velkommen til Galleri Æ. Galleriet for gate- og søppelkunst. Skal vi se om alle de tidligere utstilte arbeidene er vekke? Ja, det er de. I dag så tenkte jeg å stille deg et relativt lite bilde. Dette her. Som dere ser så har den en liten flenge i lærrøttet der, men det er vel bare sånn som Munch sier, at det gjør det bare mer verd. Jeg vet ikke om det er for mye vind å stille det ut her på hjørnet. Vi prøver å se. Det burde kunne stå der. Så, det er dagens arbeidet av krøllen. Så for øvrig i dag har fødselsdag. Så jeg har i hvert fall ikke tenkt å gratulere han med dagen. Det er noe helt sikkert. Hei, kjære publik. Hjertelig velkomna. Vi skal kora skjønhetsdrottningen nytt framfor era ögon. Vilken herlig publik ni er! Skulle få bestämma i världen. Vad menar du skulle vara annorlunda då? Jag syns det är himla dumt med krig och fred och religion och politik och så. Och så syns det är himla viktigt att skönheten kommer inifrån. Kaffebloggen i HD och utan lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.